Velkommen til en ny episode av Veien til Valencia. I dag vi på Jessheim vintermaraton. Det tre uker til Valencia. I dag står det full maraton på treningsplanen. Planen å gå ut i 3.55 pace, og så forhåpentligvis løpe lett progressivt. Skal ikke legge igjen løpet her i dag, men få en god og lang, moderat økt. Herde beina til å stå distansen. Nå det time til løpet startet. Jeg kom hit for 5 minutter siden, så ta en liten spasertur nå, bort for å hente startnummer. Få ut bilturen av beina, så det litt lang og god oppvarming. Så jeg håper på gode bein i dag, håper det flyter bra, og at turen ikke koster for mye, så at vi kan gå inn i neste uke med kontinuitet. Takk skal du ha. Hester vi hentet av startnummer. Da har vi postet litt vilke og gels. Du sikker på løypa. Jeg har bare nesten 4 gels i belten. Ja, 5 siste gels. Fordi jeg har 2 klokka med meg. Når jeg vet det. Finner jeg bor på. Her borte starten i tåka. Her det mulig å sette ut egen drikke. Litt usikker på når vi passerer her. Men jeg tror vi passerer her i hvert fall 3 ganger. Der, privat drikke. Slags jeg ikke satt han på første bordet. Rolig nok nå, det første 20. Det en egen som blir med her. Hvor mange vi? I hvert fall 2. Skal prøve. Ha da. Jeg er en tvilling, så du kommer til å blande litt. Han møter dere på 20. Bare de løper like fort, så går det greit. Er det en midtbord? Nei, ja. Ja, det er ikke takt av... gjeng. Passering 12 kilometer. Det en pisse pause. Så må vi ta en gutta foran her. Godkjent. Vi pushet maraton til siste... jeg husker ikke hva det er. 89 kilometer, siste kilometer kanskje.
tida ble 2.41.30. Første halvmaraton gikk på 1.23 kanskje. Så da gikk jeg andre på 1.18 cirka. Kjentes greit ut. Fikk litt kjenning i leggen når jeg økte disse 10 kilometerne. Men ikke noe i nærheten av at jeg hindret meg. Men jeg kan ikke løpe med den leggen der i Valencia. Det kan ikke. Men den er i hvert fall tydelig bedre enn den var for en uke siden. Så det går rett i veien i hvert fall. Yes, da er vi tilbake igjen i bilen. Beina føles overraskende bra ut. Litt stiv og støl, men kom fra det her med høy selvtillit og relativt billig. Det kostet på langt ifra å være muskulært kjørt, selv om siste 7-8 kilometerne gikk i lav 3.30 fart. 3.33 tror jeg snittet siste 7-8 kilometerne på. Så det var oppløftende. Offisielle tida, 2.41.29. Og snittene, snittbase til høyre her. Så vi begynte på 3.50-tallet, og høy 3.50 opp mot 4. Så de første 10 kilometerne gikk opp på 3.58 i snittfart. Så økte vi litt de neste 10. Lav 3.50. For når vi kom til passerte halvmaraton, så økte vi ned på 3.45 i snitt cirka. Og fra 30 og innover, så gikk vel alle splittene under 3.40. Snitt siste 10, 3.36 kanskje. Og siste 8, 7.8 på 3.33. Puls, jevn og fin, øker litt på slutten. Men mye tid i zone 2, og faktisk bare en halvtime i zone 3. Så løpet på lav puls. Så det her var vel egentlig veldig oppløftende. Ga meg mye selvtillit før Valencia. Gels gikk fint frem til siste 10. Der slurvet jeg litt. Jeg tok ikke gels på 30. Jeg tok på 35. Jeg tok ikke på 40. Det var to gels glemte. Drikker slurvet jeg litt med også. Men grunnen til det var at jeg knotet litt med kamera. Så det er litt vanskelig å løpe med kamera i hånda, og samtidig ta drikke og gels og ja. Så jeg bestemte meg for å ikke løpe med kamera i Valencia. Da får Caroline stå og filme litt på siden. Men ja, det er oppløftende. Jeg kom fra det her ganske billig. Forhåpentligvis så kan vi ha kontinuitet inn i neste uke. Og da er planen rolig trening frem til torsdag, intervalløkt på torsdag, siste styrkeøkt Valencia, og så på søndag så er det kanskje rekordløpet i Lier, og da er planen å løpe den halvmaratonen på maratonfart. Så det blir en slags generalprøve, så det blir spennende å se. Subscribe på kanalen og gi meg en tommel opp hvis du liker innholdet, og så ses vi neste gang.